Så er det til deg, Terje Erikstad. Du er jo da finansredaktør i Dagens Næringsliv, og der har du jobbet i flere tiår, du også. Og det betyr at du har fulgt markedene opp, og du har fulgt markedene ned gjennom kriser. Jeg kunne godt tenke meg din kommentar på hva du tenker eller analyserer rundt denne trenden på jakten på grønne investeringer. Hva er dette uttrykk for? Veldig god presentasjon fra Harald Magnus og interessant fra Jeanette. Jeg tenker at dette vi ser nå er egentlig summen av fem forskjellige ting. Det første er egentlig forståelse av risiko. Norges Bank har nettopp publisert en omfattende bok om deres, om oljefondets jobbing med det å være en ansvarlig investor. Og hvor oljefondet jo har ett mål, det er finansiell avkastning for fremtidige generasjoner. Og så er det å forstå hva slags risiko er det som kan på en måte ødelegge den avkastningen for fremtidige generasjoner. Og da er klima, forståelsen av hvordan klimaendringene påvirker den risikoen, er jo bare blitt sterkere og sterkere. Og der har jo oljefondet ledet an. Og KLP er også en sånn investor som bidrar til at forståelsen i finansmarkedene for den risikoen som ligger i klima og den finansielle betydningen, den er bare blitt sterkere. Så forstår jo investorene at oljeselskapene skal jo dø. På et eller annet tidspunkt så er det stopp. Og når det ikke er vekst, det betyr at det per definisjon er ikke noe vekst fremover. Og er det noe investorene liker, så er det vekst. De vil ha aksjer, eie aksjer i selskaper som har fremtidig vekst. Ergo så er ikke oljesektoren noe interessant sektor å bygge på. Og forskning viser jo at oljeselskaper som sitter med store ressurser, altså som enda ikke er blitt reserver som kan produseres, de straffes mer enn selskaper som har mest reserver som kan produseres her og nå, og som man kan tjene penger på. Det er det andre. Og det tredje er jo at det er en ekstrem politisk risiko knyttet til oljesektoren. For det første så vi det under covid-19 nå, hvordan Saudi-Arabia satt i gang en priskrig som holdt på å knekke det globale oljemarkedet. Vi fikk jo faktisk negative oljepriser i USA. Hvis Russland, Saudi-Arabia og andre setter i gang ting, så kan oljeprisen endre seg dramatisk. Det er en ubehagelig risiko for investorer. Pluss at det KLP nevnte nå, altså her kommer det grønne reguleringer som gjør at oljeselskaper blir mindre interessante. Og så det fjerde, som jeg synes er veldig interessant, det er at revisorer og konsulenter jo nå er begynt å bli klimaaktivister. Ikke sant? Når BP sier at selskapet skal følge klimamålene, så begynner revisorer å spørre, ja, men hva betyr det for dere som selskap? Hvilke oljepriser kan dere legge til grunn, og så videre? Når McKinsey bruker hele liksom, kvartalstidsskriftet sitt på klimarisiko, så er det på en måte risiko, altså de seriøse selskapene må forholde seg til den risikoen på en helt annen måte enn tidligere. Og det siste jeg vil dra frem er at, og som også NBIM er veldig opptatt av, er at nå må det bli gå fra ord til tall. Altså finansmarkedene liker tall. Nå må vi klare å tallfeste denne risikoen som ligger i klimaendringene og hvordan selskapene er eksponert mot det. Og det er bare, vi er i starten der, og det kommer til å være mye mer informasjon tilgjengelig for investorene om hvilke selskaper som faktisk er grønne og hvilke som er svarte. Og så er det jo sånn, Erikstad, at staten Norge er jo en veldig stor kapitalist, men man kan vel kanskje si at staten ikke alltid oppfører seg som en stor kapitalist, og at eksempelvis eierskap i Equinor nærmest fremstår som om det skulle være eierløse penger. Det trenger du ikke kommentere, men hvilke konsekvenser tenker du at den trenden vi har fått presentert her i dag bør få for staten som eier, og hvordan, ja, hvor skal politikerne hente den kunnskapen de trenger for å gjøre de riktige beslutningene her?
Ja, det er et veldig godt spørsmål. Jeg hørte Espen Barth Eide, som jo er energipolitisk talsperson for Arbeiderpartiet. Han deltok på et sånt frokostmøte som DN hadde, og hvor han drøftet sånn veldig åpent om vil det være lurt å dele opp Equinor i en grønn del og en oljedel. Ikke sant? Equinor har jo definert seg selv om fra å være et olje- og gasselskap til å være et bredt energiselskap. Og den nye konsernsjefen som skal tiltre i november har jo fått et klart mandat fra styret sitt om å legge en strategi som gjør at selskapet kan være en del av det grønne skiftet. Så Equinor ser jo for seg at de skal forvandle seg, ledelsen der skal forvandle selskapet. Men håper de holder på med både med det svarte og det grønne samtidig. Mens en politiker som kanskje blir den nye energiministeren, drøfter om dette skal være i ett og samme selskap. Konklusjonen hans var jo at enn så lenge skal Equinor være et selskap som både skal drive med fornybar virksomhet og oljevirksomhet. Men det er jo to helt forskjellige bransjer. Og det er jo det Aker og Kjell Inge Røkke tok konsekvensen av når de da skiller ut vind og karbonfangst da, i to selvstendige selskaper. Bare kort før vi går videre til politikeren fra Stortinget som vi har med oss, Egil Knutsen. Men til deg, Erikstad. Dette med boble, du husker jo dotcom-boblen. Og her ser vi altså på grafene at grønne aksjer er priset kanskje uforholdsmessig høyt. Står man foran en boblesprekk her? Jeg har nettopp skrevet en kommentar om Tesla. Som ikke, der hvor investorene ikke består pizza-testen. Altså, hvis du har en pizza og deler den opp i 8 stykker fremfor 4, så blir ikke den pizzaen mer verdt. Men det vi så da Tesla delte en aksje opp i 5 nye, så steg plutselig selskapet over 11% i verdi. Det er egentlig helt vanvittig. Altså, det er ikke noe tvil om at det er irrasjonell oppførsel blant investorene. Men det er som Harald Magnus sier, da, at det fine med det er jo at da får disse selskapene som driver med grønn omstilling billig kapital. Og dette betyr jo at nå har jo Tesla varslet at det skal hente inn 5 milliarder dollar ved å selge flere aksjer, og da får de mer penger til å bygge nye fabrikker, og da pusher jo omstillingen til elektriske biler. Da. Så det har jo Det er en boble, men det har en positiv side. Vi skal gå over til Egil Knutsen. Du sitter jo på Stortinget for Arbeiderpartiet på Vestland, og der sitter du i finanskomiteen. Og hvordan følges og vurderes denne grønne trenden i finanskomiteen? Ja, hvis du mener i finansmarkedene, Anne, som jeg regner med du gjør, så følges det jo ganske tett fra vår side, hvertfall, fordi det er jo liten tvil om at staten Norge og norsk økonomi også er utsatt for en ganske sånn kraftig klimarisiko. Vi har et oljefond på 10 000 milliarder som er utsatt for klimarisiko. Vi har et eierskap i Equinor på 70%. Vi har 1000 milliarder i direkte eierskap i andre selskaper. Vi har investeringer på sokkelen. Vi har ressursene som ligger i sokkelen, og så har vi disse hundretusenvis av arbeidsplassene i oljesektoren. Så at norsk økonomi er utsatt for stor klimarisiko er det liten tvil om. Og det som skjer på finansmarkedene bør jo gjøre at vi følger nøye med på de statlig eide selskapene også. De 1000 milliardene vi eier direkte i selskaper, som Hydro, Telenor, Equinor og andre, der mener vi at staten må bli en mer aktiv eier for å forstå denne klimarisikoen, og for at selskapene skal ta til seg denne klimarisikoen. Frem til nå, de siste 10 årene, så har staten blitt en veldig passiv eier, og det tror vi at ikke passer
helt i den tiden vi inne i. Vi ser det på de private investorene som KLP og andre som inne i de samme selskapene. De har en mye mer aktiv holdning til bærekraft og klima og klimarisiko, og det ønsker vi at staten også skal ta i tiden fremover, og det tror vi helt nødvendig. Men så har jo gjennomgangstonen da vært at politikerne må holde mer enn en armlengdes avstand, ja, milevis egentlig til sine eierandeler i det private. Så spørsmålet er, hvordan kan dere gjøre dette aktive eierskapet spiselig i det hele tatt for markedet? Ja, altså, vi skal ikke gjøre det på gamle måten, hvor olje- og energiministeren eller industriministeren satt på kontoret sitt og ringte til Statoil-direktøren og sa hva som skulle skje. Vi skal ikke gjøre det var betryggende. Vi skal gjøre det på en ordentlig måte gjennom generalforsamling og på samme måte som de andre private eierne sine. Men jeg føler jo at vi står litt ved et veiskille, særlig med eierskapet vårt i Equinor. Det blir debattert nå. Noen foreslår å selge seg ned. Arbeiderpartiet ønsker ikke det, men ønsker å fortsette eierskapet, men innta en mer aktiv holdning. Men de neste 5-10 årene kommer jo til å avgjøre hva vei det går, fordi at klare selskapet i samarbeid med sine eiere og omstille seg til å ta en stadig større fornybarandel. Da vil jo investorene se at det er en fremtid i selskapet, og at dette som både selskapet og som med politikere hevder da, at det kan være en fordel at et stort energiselskap som har lang erfaring med olje og gass driver med fornybar, det må de jo da vise i praksis. Hvis det ikke skjer, så tror jeg vi får helt andre diskusjoner. Det er interessant å følge med på. Det blir sikkert også interessant å sitte i finanskomiteen fremover med tanke på dette. Men et spørsmål. Harald Magnus Andreasen nevnte at man trenger mer olje og gass og trenger å produsere dette og investere i leiting fremover. Kan det finnes en annen historie også som man må vurdere parallelt, nemlig dette at når klimaendringene blir såpass tydelige og katastrofale, at man på en måte da får enda mer fart på omstillingen? Sånn som for eksempel Martin Skanke og flere har snakket om når de har diskutert klimarisiko. Ja, det er jo absolutt et scenario også. Man har jo sett det med koronapandemien og at på det meste så sant vil olje etterspørsel med 20%, og så er den ned ca. 10% nå. Så vi får sånne kraftige fall i olje etterspørselen, og vi vet jo ikke hva fremtiden bringer. Det kan jo komme nye sjokk i olje etterspørselen, og det er jo på en måte bra for klimaet og for utslippene våre, men det er jo også et stort faremoment da, for norsk økonomi. For jeg mener nå at norsk økonomi er veldig oljeavhengig. Hvis vi ser alle tingene oppå hverandre med eierskap, med skatteinngang, med oljefondet og så videre, så det vil være store sjokk til norsk økonomi, og det er derfor det er så viktig at vi de neste årene får virkelig fart på den omstillingen. Og der må jeg jo si da, til slutt, at nå hadde vi jo diskusjoner om oljeskattepakke før sommeren, og det var jo ikke oljeselskapene som ivret mest for den, det var jo leverandørindustrien. Og jeg må si at jeg er litt skuffet over at leverandørindustrien ikke er mer omstilt enn den er. Den er fortsatt med ekstrem overvekt på olje. Og det er jo forståelig, for det der etterspørselen har vært, men det er utrolig viktig at vi i årene som kommer klarer å få en omstilt leverandørindustri langs kysten. For hvis vi skal ha en leverandørindustri overhovedet, fordi at investeringene innen olje er kraftig på vei nedover, som Harald Magnus Andreasen var inne på, så skal vi ha disse svært lønnsomme arbeidsplassene, så må vi begynne å rette seg mot andre markeder enn i dag. Hei, Erikstad, bare til deg. Det kommer jo de av oss som er på Twitter, vi får jo hver dag inn veldig mange meldinger om at klimaendringene går fortere enn man hadde, eller enn vi har blitt forespeilet for bare 10 år siden. For eksempel i går, Grønland tappte 532 milliarder tonn med is i fjor. Permafrosten i det norske høyfjellet tiner. Det går på klimaendringene. Men så går det også på dette med omstillingsrisiko. Ørsted og Danmark satser stort på havvind og grønn hydrogen, mens Norge henger da etter og kvitterer med å heller gi en stor subsidiepakke til oljenæringen. Hvordan kan alle de forholdene her påvirke politiske beslutninger fremover, tenker du? Jeg tenker jo at det som var virkelig deprimerende med hele den debatten
debatten som handlet om rammebetingelsene for oljenæringen, var at det var en slags logikk om at først skulle vi gi skattelette sånn at oljeselskapene skulle investere mer i å lete etter olje og gass. Og deretter skulle de bli grønne, de som jobbet med denne svarte økonomien, eller svarte energien. Den logikken synes jeg var helt merkelig. Du får ikke en verftsarbeider som bygger en oljeplattform, er ikke grønn. Da må den verftsarbeideren heller bygge havvind. Og det synes jeg var en veldig sånn, vi skulle gå omveien rundt svart energi for å bli grønn. Og det, den type politisk... altså jeg oppfattet egentlig at dette var oljelobbyen som klarte å overvise politikerne til å gjøre noe helt egentlig unødvendig og dumt i en sånn panisk situasjon. Da. Så jeg håper jo at man tenker litt mer langsiktig og får til en teknologiutvikling som Harald Magnus snakket om, som er helt nødvendig da, for å få ned kostnadene, også ved havvind og karbonfangst. Så begge deler er helt nødvendig for at vi skal klare å nå målene i Parisavtalen, eller i hvert fall være i nærheten av å nå de. Men det du snakker om, kan den logikken simpelthen dreie seg om at det står til valgelogikk? At det er vanskelig å være politiker og gå og besøke bedriftene langs kysten og så skulle si at vi hjelper ikke dere sånn som dere har bedt om? Selvfølgelig. Og jeg forstår godt det at man har behov for å sette i verk tiltak for at ikke koronapandemien skal få for store negative utslag. Men du kan ikke selge inn grønn omstilling ved å gi penger til skattelette til oljeleting. Da må man heller bruke de pengene til direkte utvikling av grønn teknologi, i stedet for å stimulere noe som vi har forpliktet oss til å redusere. Kort til slutt til deg, Jeanette Bergan. Nå er det 2020. Hvordan ser dette markedet ut, altså investormarkedet ut i 2025, tenker du? Er det store endringer i forhold til per i dag? Jeg tror vi kommer til å se... Nå er det noe som tyder på at ikke Jeanette Bergan har hørt meg. Er du der, Jeanette? Ja, jeg hørte deg og er her. Hørte ja, meg? Flott. Ja, kom igjen. Ja. Jeg tror vi ser at den utviklingen som er på gang vil fortsette. Det er stor kraft mot det grønne. Samtidig så er det jo et stort land som fortsatt henger etter, som Kina, som fortsatt bygger mye kull og bygger ut kull. Og du har USA, selv om der går omstillingen på tross av, kan man si, det politiske. Så, som også er store økonomier som det er viktig å følge med på. Men at dette vil utvikle seg i grønnere retning, og at det vil være flere og flere investorer som jobber med dette, det tror jeg vi kommer til å se fremover også. Og teknologien er jo på full fart den veien. Vi ser jo at industrien omstiller seg og går foran også på mange, veldig mange områder. Til deg til slutt, Egil Knudsen. Det var Jeanette Bergan snakket om dette med generasjonsskifte. Og det har man jo også i politikken. Hvordan vurderer du den yngre generasjonen politikere som antagelig nå kommer inn på Stortinget? Hvordan vil de se på dette i forhold til de som er på min alder og litt mer fossile? Ja, jeg som har passert 30 klinger meg jo til å bli kalt den yngre generasjonen lengst mulig. Så jeg setter jo veldig pris på det. I Norge så er det jo ulike skillelinjer. Det er jo aldersmessige skillelinjer, men det er jo også geografisk. Det er jo klart at det avhenger jo veldig av hvor en kommer fra, men jeg tror at vi som er litt yngre ser kanskje enda litt mer langsiktig, og som politiker kan du dele en i to. Det er de som ser til neste valg, og det er de som ser på 2050. Og det er jo på 2050 hva Norge vil ha da, som er viktigst, men jeg er nok ikke med på at det bare er sånn alders
sammensetning, en av de mest klimaengasjerte politikere i Arbeiderpartiet, Espen Barth Eide, er et par år eldre enn meg igjen, så det handler ikke bare om alder heller. Vi må runde av her. Det er kommet mange spørsmål, og flere av dere innledere kan også svare i chatten her, hvis dere har tid til det. Så bare en oppfordring, sett dere inn i EUs taksonomi. Der er det mye interessant rundt det temaet vi har snakket om i dag. Tusen takk til alle innlederne, og tusen takk til de minst 400 som til enhver tid har vært med og hørt på dette her. Og takk til Kavli-fondet som støtter prosjekt Klimafrokost. Neste frokost skal handle om offentlig innkjøpsmakt og hvordan det offentlige på alle forvaltningsnivå kan brukes til å få fart på den grønne omstillingen, bidra til nødvendig utvikling og utrulling av nullutslippsteknologi. Og senere i oktober så skal vi innom det som Egil Knudsen snakker litt om. Kanskje finnes det et nytt marked for leverandørindustrien i dette med solenergi, flytende solenergi. Noen leverer allerede til det veldig voksende markedet. Det blir senere i oktober. Husk at du kan abonnere på nyhetsbrevet vårt Energi og klima, og at du kan melde deg på abonnementsbrevet nederst på den nettsida. Så denne frokosten, den blir lagt ut på klimastiftelsen.no, og det gjør også alle plansjene til Harald Magnus Andreassen. Og da er det bare å si takk til alle mine kolleger for å hjelpe i dag, og på gjensyn. Hallo. Tusen takk for alt dere bidrar.